tilfri relativt ny I verdenseliten altså. Og med et forløp høydepunkt med sølvmedaljen I London I fjor I bane 5 I gul drakt. Ser vi Bertrand Jackson I hvitt pannebånd, som alltid løper I banen innenfor ham. Jackson som ikke greide å kvalifisere seg til det amerikanske hekkelaget I fjor. Nå kommer Fredericks I bane 6, så han I gul trøye, lengst der fremme, så gir Jack Green fra Storbritannia seg. Så kommer Tinsley, så kommer Bertrand Jackson og forsøker å presse Conor Fredericks. Det de tre som skal kjempe om seieren her. Ser ut som helt jevnt mellom de tre. Og Tinsley fram. Og vinner årets første Diamond League-stemme på 48-93.